Endelig er vi i gang med jakten på Østlandets kuleste hund. Det har vært en ganske lang, veldig spennende, veldig vanskelig, men veldig underholdende prosess å finne fram til den lille gjengen vi har nå. Stopp. Det blir 6 programmer fremover med 200 hvert program, og dere må stemme fram den hunden dere syns skal komme til semifinalen for Østlandets kuleste hund. Til slutt så sitter vi igjen med en hund som både er fantastisk, kul, underholdende, charmerende, absolutt alt, og får den evige titelen Østlandets kuleste hund. Veldig fin familiehund som er litt skeptisk til kamera. Ja, Molly. Ja, hun synes det var litt skummelt. Det er ordentlig biker babe du har fått da. Ja, det er det altså. Ja. Ja. Rio da, han er en flyhund. Der kan du stå. Ja, flink hund. Jeg treffer mange flere folk og kjenner jo folk nå nesten over hele byen på grunn av han. Vi er på Rasta i Lørenskog, og jeg er invitert på danseparty hos Molly og crew. Så det er skikkelig lørdagsstemning, og jeg gleder meg. Hallo. Hei. Hei. Velkommen. Takk. Er det Sara, Molly og her familie? Her er Molly. Se på hun. Hvor er jeg kommet nå? Nå har du kommet til Holby-familien. Hvem er Holby-familien? Det er to voksne, to barn og Molly. Andreas, jeg ser at Molly er veldig fokusert på deg. Ja, det er hun. Hun ser litt på deg som en sjef. Ja. Hvorfor gjør hun det? På grunn av at jeg kommer hjem fra skolen hver dag, litt tidlig. Så må jeg alltid passe på henne og gå tur med henne. Og ja, kose med henne og så passe på at ingen tar henne. Så du har ganske mye ansvar for Molly, du? Ja, det har jeg. Trener du også, eller? Ja, noen ganger så trener jeg henne med å gi henne pølse og godbit. Så øver jeg på å få henne til å bevege seg og klappe henne. Det er som en veldig lykkelig hund, i hvert fall. Ja. Det var rart med det kameraet, vet du. Ja. Ja, uff, ja, si ifra. Sara, Molly og Mina. Tre nydelige damer i sofaen. Nei, fire. Telte du med meg nå? Det var veldig, veldig sympatisk. 1, 2, 3, 4. Det er helt sant. Vi regner med Annelie nå. Tusen takk. Og en veldig fin familiehund som er litt skeptisk til kamera. Husk det, Molly. Ja, hun synes det var litt skummelt. Burde ikke du være kamera, va? Hun har god rytmesans. Ja. Ja, hun groover. Hun danser sånn generelt bare for å få oppmerksomhet. Og det får jeg også. Det gjør hun. For det er jo men veldig ikke nok. Tydeligvis. Jeg elsker blikket hun sender kameraen. Ja. Hvorfor valgte dere akkurat Molly? Veldig, veldig søt. Og så er vi veldig glad i rasen. Hun har blanding av malteser, shih tzu og bichon havanes. Oi, oi, oi. Og hun røyter ikke. Deilig. Selv om hun har veldig mye pels. Og så har hun fått sommerklipp. Og så har hun fått sommerklipp, skamklippt. Masse floker og sånn, så det måtte av. Ja. Du sier at dere har med Molly overalt. Hvordan går det? Molly er veldig glad i fart og spenning, og hun er med på både båtturer, henger ut av båten, hopper ut i vannet. I bilen så blir hun sur hvis ikke vinduet er oppe, for hun vil ha lufta i ansiktet. Og da sitter hun virkelig med hele snutta ut. Men så er hun også veldig glad i å være med pappa på motorsykkelen. Det er gøy. Jeg har lyst på sånn selv. Ja. Får du se når hun ligger han og filmer? Han sa hun gikk ikke helt igjen. Nå har hun blitt litt større da. For mye pølser. Blir du sur nå, eller? Ja, nå blir hun litt sånn fort igjen. Dette er vel noe av det råeste jeg har sett. Se på parret. Ja. Det er ordentlig biker babe du har fått da. Ja, det er det altså. Ja. Ja. Og hun trives med det også. Ja, hun elsker det. Jeg er nesten litt misunnelig. Mm. Men dere må ha god tur. Jo, takk, takk. Nå står de i sola. Takk. Molly er Østlandets kuleste hund fordi hun har så utrolig mye personlighet. Vi tenkte vi skulle få oss en hund, men vi fikk på en måte det tredje barnet. For hun oppfører seg som et menneske, har masse, masse meninger, elsker å danse, bevege seg, bruke armer. Så hun er bare
veldig sånn gledesspreder i familien. Vi skal møte en helt fantastisk byhund, en puddelmix med en stor personlighet, stor størrelse og et enda større smil. Her nede er de. Jeg ser de kommer. Hallo! Hei! Tenner. Ja, der kom smilet først. Der kom smilet først på et veldig stort stykke hund. Ja, perfekt passe størrelse. Perfekt passe størrelse ja. Med et unikt stort smil. Et unikt stort smil. Er det vanlig å hilse med hele tanngarden ute? For han er det det. For mange som er litt pudler, så er det det. Ja. Det er en rasegreie. Så det er så det ser litt skremmende ut, men når man kjenner han, så vet man at dette er bare kos. Jeg må si at han ser ut som et rovdyr. Ja. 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 Men veldig glad. Veldig glad. Han er det, altså. Han er en supersosial hund. Ja, det er tydelig. Så det er helt... Ja. Hva sier folk når han kommer... Stort sett så er de glad. Det er fordi at han smiler til de som smiler til ham. Jeg vet ikke om det stemmer. At man ikke skal smile til hunder for å liksom flere tenner. Altså, nå har han den eneste hunden jeg noen gang har hatt. Så det er han som er mitt erfaringsgrunnlag. Og for han så er det bare så kos. Og det kan, folk kan være så langt unna de bare vil. Ja. Smiler de til han, så smiler han tilbake. Det er det mest fantastiske jeg har hørt i hele mitt liv. Han er helt fantastisk. Frioka. Åh, kom igjen. Der, ja. Da fant vi litt vann. Ja, det er ja. Vi tar litt hensyn til Rio i dag. Det er viktig. Han blir veldig sliten i varmen, men vann, det hjelper. Vann hjelper. Ja. Og han har en matmor som er sykepleier. Ja, så vi passer på. Vi passer på. Rio, da. Han er en 5 år gammel golden doodle, og han er en byhund. Han er en byhund? Han er en byhund. Men det er ikke en typisk byhund du forventer? Nei, det er det jo ikke når du ser han. Han trives i skogen også, altså. Men, ja. Absolutt. Men han passer bra inn her, og vi bor i en liten leilighet sammen. Så vi er egentlig oppe på hverandre nesten hele døgnet. Ja, for hvor stor leilighet er det rimelig å ha i Oslo? Vel, når du er sykepleier og skal ha leilighet alene, så blir det 25 kvadrat du ender opp på. Alene og alene? Ja. Han betaler ikke så mye. Nei, men han tar opp noen kvadrat. Han tar opp et par kvadrat, han altså. Ja. Dere bor jo veldig sentralt i Oslo, gjør du ikke det? Det gjør vi. Ja. Mm. Men da betyr det at det er kanskje lett å komme seg ut av? Det er noe med det. Det er et godt kollektivtilbud, og Rio er veldig glad i kollektivtransport. Han elsker det, fordi Rio er glad i oppmerksomhet. Ja. Og på buss og trikk så får han oppmerksomhet. Ja. Så vi kommer oss jo absolutt ut i marka flere ganger i uka. Og to. Der, ja. Der kan du stå. Ja, flink hund. Bra jobba. Men hvordan er samspillet deres? Hva betyr dere for hverandre? Og vi betyr veldig mye for hverandre. Altså, nå bor jo jeg alene i en stor by, og jeg kom hit uten noe særlig nettverk. Og det å ha en hund som man kan ha med seg nesten overalt, og så møter man folk, ikke minst. Han er et veldig bra, sånn for mitt sosiale liv, da, at han gjør at jeg treffer mange flere folk, og kjenner jo folk nå nesten over hele byen på grunn av han. Og jeg har jo hørt litt rykter om at i tillegg til å være veldig viktig for deg, så betyr han litt for andre også. Det gjør han, vet du. Han har i det siste vært en del på besøk på helsehus. Ja. Og der har vi møtt både ansatte og flere pasienter som synes at det er så koselig å møte Rio. Ja. For han bringer så mye glede da, der hvor det kanskje ikke er så mye glede fra før. Nettopp. Og med smilet så kommer han inn og fanger oppmerksomheten til stort sett alle som går forbi han. Ja, det skjønner jeg. Det gjør han her også. Absolutt, sånn. Sånn. Forklar meg med noen korte ord. Hvorfor er Rio Østlandets kuleste hund? Rio er Østlandets kuleste hund fordi han er den perfekte byhund, og han er helt seg selv. Ja. Og så har han et nydelig smil. Han har et nydelig smil. Ja. Det kan jeg. Jeg kan svare det også. Han har verdens fineste smil. Hvis du ble like imponert som meg, så synes jeg det er kjempefint hvis du og dine og hele familien, hele nabolaget, stemmer. Når alle hunder er vist og alle stemmer er telt opp, så skal vi kåre vinneren som får den gjeve tittelen Østlandets kuleste hund. Du stemmer ved å sende sms til 2300 med kodeord hund, mellomrom, din favoritt.
9 for Molly eller 10 for Rio? Jeg vil bare si en siste ting, og det er at det har vært veldig vanskelig å velge ut blant utrolig mange fine innsendte. Så tusen hjertelig takk for alle de fantastiske bidragene som kommet inn, og vit at vi har kost oss veldig. Og dere helt fantastiske og utrolig kule alle sammen. Vi ses neste uke!